presenteres av cdon.com. Tante. Ting skjer, så nå kan du ringe DNB på 04800 hele døgnet, alle dager. Hva i verden er det du gjør her? Velkommen til Brilleskulen. I dag skal vi snakke om pris. Dette trenger du ikke betale for komplette merkebriller. Du kan spare flere tusen. Sammenlign selv på lensvei.no. Og du kan kjøpe 4